Navnet mitt er Hanne Hegre Grundt, botaniker, og jeg skal få lov til å ta med dere ut på en liten tur, på en liten skogstur og på en liten tur ut i myra. Vi skal snakke om systematikk, vi skal snakke om hvilke arter vi finner i de to forskjellige miljøene, og vi skal sammenligne dem litt. Mennesket har alltid hatt et behov for å klassifisere verden rundt seg. Vi trenger bokser og putte ting inni for å holde styr på en komplisert verden. De aller første biologiske klassifikasjonssystemene var veldig enkle. Det var typisk at man delte inn for eksempel planter i spiselig, ikke spiselig, giftig versus ikke giftig. Men etter hvert så ble det stadig flere karakterer som ble brukt. En milepæl i klassifikasjonshistorien var med Linné på 1700-tallet. Det viktigste bidraget hans var at han innførte et sånt tonavnesystem for artene, der en art hadde et slektsnavn først, og så et artsnavn etterpå. Dette skulle være helt unikt for akkurat den arten, beskrevet på latin, og på den måten mulig for vitenskapsfolk å kommunisere på tvers av landegrenser. Han organiserte også artene i slekter og i litt høyere kategorier, men for han så var diversiteten var skapt av Gud, og det var uforlandelig, og systemet han skulle da bare gjenspeile det. En stor evolusjon skjedde på 1800-tallet, når evolusjonsteorien til Darwin ble presentert og etter hvert akseptert. Da ønsket man at klassifikasjonssystemet i mye større grad skulle reflektere de evolusjonære slektskapsforholdene mellom organismene, og det ønsker man fortsatt i dag også. De siste 10 årene så har det også skjedd veldig mye på fronten i at man har finnet nye karakterer man kan bruke, nemlig DNA, brukes mer og mer i å avdekke slektskapsforhold mellom organismegrupper. Det har også skjedd en rivende utvikling i datateknologi de siste 10 årene, som gjør det mulig å analysere store datasett og produsere slektskapstre basert på de datasettene. Systematikk kan defineres som det vitenskapelige studiet av biologisk diversitet og av de evolusjonære slektskapsforholdene mellom organismer. Dette er en veldig vid definisjon på systematikk, og det inkluderer også navnsetting, identifikasjon, beskrivelse og klassifisering av disse organismene i et hierarkisk klassifikasjonssystem. Klassifikasjonssystemet som vi vanligvis bruker det i dag består av 7 hovednivåer. Det er rike, rekke, klasse, orden, familie, slekt og art. Av og til så bruker man også domene over rikenivået, og i tillegg så bruker man nivåer imellom ved behov. For eksempel snakker vi av og til om underrekke, overorden og underfamilie osv. Og det bør jeg kanskje si at innenfor botanikken så bruker vi ofte ordet divisjon i stand for rekke, men det ligger også på det samme nivået. Her har jeg tyttebær. Vaccinium vitis idea heter den på latin. Arten er altså tyttebær, den hører hjem i slekta vaccinium, som vi finner i lyngfamilien. Lyngfamilien finner vi i en orden som heter Ericales, den har ikke noe norsk navn foreløpig. Og den orden finner vi igjen blant en gruppe som heter for ekte tofrøblad. Det kan vi kalle en klasse. Og den hører igjen hjemme i rekke angiospermer eller blomsterplanter, som så igjen hører hjem i rike planter. Nå snakker vi mye botanikk her, men det er jo fordi at botanikk er morsomst. Men jeg tenkte jeg også skulle vise et eksempel på klassifisering av et dyr, nemlig meg selv. Latinnavnet er Homo sapiens, det er arten. Hører hjem i menneskeslekten Homo, og hører der igjen hjem i en familie som heter Homonider, som er menneskeaper. Den familien blir klassifisert i en orden som kalles for primater, der vi også finner orangutanger og sjimpanser og apekatter. Den orden igjen hører hjem i en klasse som heter for pattedyr. Klasse pattedyr hører hjem i en underrekke som heter vertebrater, eller virveldyr, som vi igjen finner igjen i en rekke som heter chordata, eller ryggstrengdyr, som da hører hjemme i dyreriket.